siden Erik By sa at Henning kan gjøre alt, og nå kan dette bli skandale, altså, så har jeg lyst til å utfordre Henning med hilsen fra Erik der oppe, om man kan gjøre 3 improvisasjoner. Jeg vet ikke hvordan dette går. Om man kan improvisere det norske uttrykket Nordic Lights. Om han kan improvisere svart, som er fotografiets grunnpalett og hele kunstens utgangspunkt, og hvitt. Før vi i gang ordentlig, så vil jeg gjerne, hvis vi hadde innbilt oss nå at vi var på radio, og jeg ville da spørre professoren, kan du beskrive denne kirken? Ja, det var fantastisk. Altså, jeg har aldri sett den før. Og det Odd Østby, som var min lærer på arkitekthøyskolen, som har tegnet den. Aldri sett den før, ante ikke han hadde laget den. Kom kjørende her med denne plysjbilen som vi satt i. Og så ble det pekt på, dette er kirken. Da var jeg litt usikker på om... Er det en sånn mislyd her, eller? Ja. Det så ut som et... hva skal man si, for en slags boligblokk som hadde vært på julebord. Det var ikke helt stabil, kan man si. Men så fra dette eksteriørinntrykket å komme inn i denne katedralen, for det er det det er, med tema kast. Jeg skal forsøke å beskrive hva jeg mener med det. Jeg vet ikke om noen av dere har sett Bernini, den store barokkunstnerens David-skikkelse, hvor han er innbitt og er ved like før han kaster, ikke sant, mot Goliat. Det er det denne kirken er på en annen måte. For hvis dere ser, så er jo denne linjeføringen hjulpet av den veggen som skyver hele korveggen i skrå. Det er starten, og så kastes linjene ut. Så blir de bredere og bredere i avstanden. Rommet blir bredere og bredere ut mot hele verden. Og det som kastes ut, det er jo Kristus. Det er jo alteret. Fantastisk dynamikk. Fordi i Roma og i en rekke andre italienske byer, og jeg mener europeiske byer og byer i verden, så kan man som voksne mennesker ikke kle seg ut som om man skal på badestranden. Fordi da har man ikke skjønt hva det vil si å være så mange millioner mennesker i en bykultur. Altså, vi skylder hverandre såpass hensyn og ikke gå rundt og blott legge hvordan vi ser ut uten benklær. Altså, det er helt vanvittig. Det er sjeldent. Og særlig når det da kommer 35 sånne. Altså, en ting er hvis det bare var deg, Morten. Det er sjeldent at manneben over 25 år er til forskjønnelse av bybildet, for å si det sånn. Men noe annet er jo at når de kommer da, så disse gruppene våre, så står det jo i programmet at man må være lett til bens. For vi ferdes jo på apostlenes hester i disse trange romerske gader. Og der må jeg si mange ganger, så tenker jeg, bevares vel, der kommer de med krykker og gåstoler og alt. Det ser jo ut som Napoleons tilbaketog over Beresina. Men har du sett på meg? Nei. Rene bryllup i Cana, dette her. Ja, for dette er vann som er blitt i vin, vet dere. Mirakelet skjer støtt.